I dag vil jeg rette ett minutt stillhet. Men det går ikke siden en podcast, så se for deg at du har ett minutt stillhet. Eventuelt pause. Eventuelt pause, ja. For nøyaktig ett år siden i går døde Ernst Øyvind Tvedt. Etter mye skriverier, blant annet leserinnlegg fra meg, ble vår elskede Ernst Øyvind lagt til hvile av sin skaper, Espen Ekbo. Det hele startet 3. desember 2020, når blackface-kortet ble dratt sykt raskt frem etter nesten 10 år, uten at noen sa noen ting. Du vil bli savnet, din koselige, søvnige sørlending. Det er 18. desember, og 6 dager igjen til jul. Ja. RIP Ernst Øyvind. Jeg vet ikke når du ble født, så... RIP Ernst Øyvind. Et eller annet til 2020. Ja. Ernst Øyvind får vi jo heldigvis se igjen i 2023, når vi skal snakke om nissen over skog og hei. Jep. Men det er 18. desember, og deltakerne begynner å kjenne på at det å bo på låven tar veldig på. Alle er utslitt, og nesten ingen har sovet i natt, og de har bare ligget og snakket om Steven. På sykehuset så håper Steven får komme inn igjen, og han ligger i senga fremdeles i kostyme, fordi det er sånn reglene er. Han synes liksom, som han sier, synes det er ganske drøyt at man må ligge i nissedrakt på sykehuset. Yes, og det er jo rett og slett bare fordi at han er ikke ute av programmet enda. Ja. Han er før jeg er ute av programmet, så kan han jo ta det av. Ja. Deltakerne får i oppgave å sette opp et julespill på 3 timer. Altså juleevangeliet. De må selv øve og fordele roller og sånt slikt. Og midt under øvingen, så kommer Steven tilbake, nå i rullestol. Steven, han har ikke lyst til å være Jesusbarnet, men han vil være en av de 3 vise menn, eller som de sier, de hellige 3 konger. Svein gir Olaf pepperkaker og gløgg, og de fremfører julespillet. Svein er forteller, Asbjørn og Synd er Marie og Josef, Anne Gro har verten som nekter dem rom i herberget og engel. Steven, Tom og Sverre er de hellige 3 konger som kommer med gaver. Og sånne amatørskuespill gjør så vondt å se på. Ja! Spesielt av juleevangeliet. Ja, jo, kanskje. Det har man sett så sykt mange ganger at det liksom, det er så oppbrukt. Ja. Ja, jo. Steven trikser i rullestol, men ender opp med å tippe bakover når Asbjørn skremmer han med BØ! Ja, skikkelig rampete denne episoden egentlig. Ja, men nå er jo Asbjørn litt brisen, for du ser han sitter der med rødvinsflask, og det er nok mer rødvin enn gløgg oppi det glasset. Ja, det var derfor siden de fikk jo, det var belønningen som får rødvin i gløggen. Og hva var han sa, liksom, hans himmelske far vil være vår lyse. Jeg husker ikke helt hele replikken der. Men... Nei. Tom begynner å bli jævlig lei Svein nå. Som premie for julespillet, så skal de få ha en juletrefest i morgen. Men før den tid skal en stemmes hjem. Tom stemmer Svein, mens de andre sender Anne Gro hjem. Dermed er den siste grå nissen ute av loven. Yes. Det var det. Det var det. Nå er det bare hvitkjøringser igjen, og da kommer de jo til å feire det neste gang vi har til, liksom. Men det kommer vi nærmere på i morgen. Det gjør vi. Mm. Så da er det tid for dagens pepperkake. Ja. Min pepperkake går til Steven. Steven, ja. Hvorfor det? Jeg hadde ikke en spesiell grunn, det liksom. Men det var liksom, han er ganske sånn på en måte. Ja. Utpekket for meg i denne episoden. Jeg gir min til Asbjørn, fordi det er synd at han ikke skal bli far allikevel. Mm. Så liksom, i forrige episode hadde du Asbjørn, jeg Steven. I dag har vi byttet om på de to. Ja. Det er sant. Så...
Og Steven måtte jo få ut fra den der skaden sin en eller annen gang ifra meg. Ja. Så, da er det tid for vår juleanbefalingskalender, så hit it away. Yes. Og det er da julekveldsvisa anno 2019. Han der Rønning, eller hva han har dette? Jo, Niklas Rønning. Han har jo laget en koronaversjon, det er i 2020, men i 2019 så lagde han en mer digital julekveldsvisa. Ja. Så den er veldig koselig og komisk å høre på. Ja. Så da, hvis du likte det du hørte på, eventuelt så på video, så kan du joine vår Discord-server, discord.nordremedia.no. Der kan du snakke med meg, Mathias og hundrevis av flotte andre galtoptelever. Du kan spille med oss, chatte med oss. Kanskje du finner en ny venn i introduksjonsrommet der du kan dele dine felles interesser. Eller kanskje du finner en ny kjærlighet, nissemor, nissefar, inne på datingrommet vårt. Jep. Og da tar vi ut en ny Nellik ifra Nellik-appelsinen. Og det er 6 dager igjen til jul.